Hei og velkommen til en video hvor vi tester teorien jo sterkere det er, jo morsommere er det. Jeg skal fortelle samme vits tre ganger etter å ha spist et medlem av chilifruktfamilien, og så får vi se om det er morsommere når chilifrukten er sterkere. Og så på slutten kommer det opp en avstemning, eller poll som det heter, og da er det viktig at du som ser på videoen stemmer på den versjonen av vitsen du synes var morsomst. Så lærer vi kanskje noe i dag. Her har jeg en paprika. Paprika har 0 grader på Scoville-skalaen. Det var en gang svenskene og danskene og nordmannen skulle konkurrere om hvem som kunne være lengst inn i grisehuset. Svensken gikk først inn, og så prompa grisen, og så kom svensken løpende ut nesten med en gang. Og så gikk dansken inn, tøffe dansken, og var der litt lenger, men så prompa grisen, og så kom dansken løpende ut. Og da nordmannen gikk inn, så satte han seg ned og prompa selv, så det braka i veggene, og så kom grisen løpende ut. Dette her er en cayennepepper. Den ligger på mellom 30 og 50 000 grader på Scoville-skalaen. Det var en gang da svensken, dansken og nordmannen skulle konkurrere om hvem som kunne være lengst inn i grisehuset. Og svensken gikk først inn, og så prompa grisen, og så kom svensken løpende ut igjen med en gang. Og så gikk den tøffe dansken inn, og var der litt lenger, men så prompa grisen, og så kom dansken ut. Så gikk nordmannen inn, og satte seg ned, og prompa så det braka i veggene. Og så kom grisen løpende ut. Dette her er en tørka Carolina Reaper, som ligger på et sted mellom 1,5 og 2,2 millioner grader på Scoville-skalaen. En til. Det var en gang svenskene, danskene og nordmannen som skulle konkurrere om hvem som kunne være lengst inn i grisehuset. Og først gikk svensken inn, og så prompa grisen, og så kom svensken løpende ut. Og så gikk dansken inn, og var der litt lenger, og så prompa grisen, og så kom han og løpende ut litt lenger til svensken. Og så løp nordmannen inn. Så satte han seg ned, og så prompa han. Så det braka i veggene. Og så kom grisen løpende ut. Is? Jeg skjønner ikke hvorfor jeg spiste så mange. Ja, det skjønner ikke jeg heller. Det var det. Da kommer pollen opp, da er det bare å stemme i vei. Og så må du huske at vi her i FlippKlipp, vi elsker deg. Ha det bra. Det er ganske weird det her.